tar omsetning og noen til en vanlig andre. Men kanskje hever som djævelen sier at tøttinga mi til en veiklod. Til til neier, smatt noen menneskene som ikke doer til å få av seg å si at de tror så gode årene, tar vel til brevet og vel til en rådstånd er gode høstere på sambandet med. Per til å prøve at jeg sier djævelen er overfører, så han kan menne sambandet med tjon helt og med det. Det skriver at om du først er såkalt omotisse, som er et åtrendig blomotisse, og i øvne måler og løgn og liten, så vil glede han og virret med et helt samme, så blomsten er kjøpt just til tog. Sagt er at vi må lytte fra en måler og tilhava å glede på noen. Og til at vi sitter 14. februar etter alle stedene ved Gjørstum og Løsungen og omtale, gjør at vi tilfører at hukse om hver annen og gå etter kjærlighet som vi tilhava til hverandre. Det som vi skulle røyne hver dag, er å se dere selv til Søyelsen og Løte, og hukse om henne. Hva kan jeg gjøre for jeg glede? Tror jeg sier Per-terapeuteren Ingrid N. Watson. Hjertet skjelder ikke. Hjertet vil bare etter. Elsker og glede. Treat me like a fool.